Passivhus og miljøby. Høres nesten litt sånn 60-talls ut. Sånn tilbake til naturen og peace and love. Men det er ikke det det handler om her. Vi har kledd på huset ditt fra topp til tå, så det tåler all slags vær og vind. Og du får et varmt og lunt hjem hele året. Og en bittelita strømregning. Velkommen til visningshuset. Bare 3 minutter gange fra Dragvoll.